President, Høyre ønsker, i motsetning til Senterpartiet og en del andre rød-grønne politikere, makt og selvrådighet over strandsona at den skal tilbake til kommunene og til lokaldemokrati. I Sogn og Fjordane er fraflytting en stor utfordring. I kystkommunene Gulen, Solund og Askvoll er det en svært aktuell problemstilling, og det er et svært viktig spørsmål hva det skal bosette folk når det meste av arealfortrinnet er vernet. I disse kommunene bor det vel 6000 innbyggere. I de samme kommunene er det om lag 4000 holmer og skjær. Når en ser på kart over hva som er vernet og hvor liten del av landarealene som er til disposisjon, ser en at dette har gått over stokk og stein, for å bruke et folkelig uttrykk. Det er og har alltid vært kultur for å bygge strandsoner i mange deler av landet. Dersom en skal få til positiv utvikling i kystkommunene våre, må en videreutvikle lokal styrke og attraksjon, og da er bruk av strandsoner viktig. Forbudet mot bygging i 100-metersbeltet er svært negativt både for næringsutvikling og for bosetnad. Sammen med en stadig mer radikal statlig handsaming av buplikt, jordvern og frådelingsspørsmål skaper dette både motløse og maktesløse i lokaldemokratiet og i lokalmiljøet. Høyre ønsker å ta vare på naturen og naturmangfoldet, og vi ser det som svært viktig at naturområder som er uten inngrep, og Høyre ønsker også at det skal være strandsoner som er uberørt. Likevel mener Høyre at dagens forvaltning bryter med all forståing av tidligere kultur- og strandsoneforvaltning. Det skaper unødige konflikter og mangel på respekt for lover og regler. Den statlige harde forvaltningen er ødeleggende for initiativ fra tiltaksføre innbyggere. Staten erklærer på mange måter mistillit til lokalpolitikerne i spørsmål om arealforvaltning. Råderetten over egen eiendom blir stadig redusert, og lokaldemokratiet står i forfall, sammen med mye flott kulturlandskap som generasjonene før oss har forvaltet på en god måte. I innstillingen vi handsamer blir det vist til at partisekretær i Arbeiderpartiet, Raymond Johansen, uttaler at lovdelen om strandsoner er et problem, og at det er absurd at samme regelverk skal gjelde for store deler av Vestlandet. Vi ser også at Liv Signe Navarsete har brukt strandsoneproblematikken i sin motmaktturné. Det har også kommet mange liknende uttaler fra rød-grønne politikere, der de er i fullt firsprang vekk fra ansvaret for strandsonedelen av den nye plan- og bygningsloven, og dette har dessverre blitt en vanlig øvelse i disse dager.